Hei, folkens. Velkommen til episode 2 av Battlegrounds. Jeg vet at forrige episode var litt kort, men det var på en måte sånn test-shit. Fordi jeg hadde egentlig aldri publisert noe på YouTube, og jeg ville bare se hvordan det var. Altså, var det ikke så, liksom, så jeg tenkte bare, fuck it. Men jeg klarte selvfølgelig å skrive feil i titlen, så bare, don't judge, ja. Dere kan, det hadde vært veldig, jeg hadde satt veldig pris på hvis dere subscriber og liker. Jeg vet at det høres ut som en skikkelig sellout, men liksom, jeg vil føle at det er noen som faktisk liker det jeg gjør. Det hadde betydd ekstremt mye for meg. Så var det noen som faktisk liker det, som ikke er i familien eller en del av meg, bare sånn en tilfellig person. Hvem vet, kanskje. Kanskje du får lov til å bli med videoen, hvis du er kult. Kanskje vi får en ny venn, men ja, da, nå starter vi. Tror vi skal til skolen, nei, skolen. Jeg vil kanskje til, jeg har faktisk i nærheten her, så jeg drar hit, kanskje hit, så kan jeg gå hit, og så kan jeg dra hit, det skal være bra, kanskje hit, og så kan jeg, kommer til å hoppe akkurat nå. Jeg har ikke noe sånn strategi for dette spillet, egentlig. Bare hoppe ned, prøve å skaffe så mye våpen, bra våpen som mulig, og prøve å holde inn i zonen. Det virker som, det sånn som en motorsykkel, men jeg tror ikke det var det. Er det litt sånn vanskelig å se om, shit, det er andre folk her. God, det er mange. Vanskelig å se om ting er motorsykler eller busker. Det har jeg opplevd flere ganger. Bare, shit, folkens. It's a motorcycle over there. Alle bare, er du helt blind, jemmer det? Det der er jo en busk. Og jeg har til og med skutt på busken. Bare, shit, en person. Men, var det en person? Nei, det var en busk. Det virker som det var så mange som gikk her, så jeg tror jeg skal alle disse husene her. Kommer mest sannsynligvis til å bli skutt, fordi det er meg vi snakker om. Jeg kommer bli skutt hele tiden. Out of nowhere. Okay. Shit, bro. Shotgun med en gang. Jeg trodde det var noe annet. Så. Men the first aid of shotgun, yeah, I'll take it. Sir, back way down here. Damn, papa. Thanks. Fully reloaded. Noise. Police vest og GSK-en. Kan jeg få lov til å ta GSK-en, kanskje? Bliss. Der, takk. Fuck it. Det kan være bra til hvis det er down on own, og det er ingen i nærheten, så kan jeg se for å waste ammo, så kan jeg bare ta den og hakke dem ihjel. Det er litt mer brutalt. Skar, dærlig. Forstår han kommer. Hvor er det ikke hjemme? Her? Oh god, jeg er så dårlig. Jeg klarte det! Jeg fikk faktisk en kill, og jeg har recordet det. Endelig kan jeg bevise til vennene mine at jeg faktisk kan få kills. Fuck yeah, jeg klarte det. Oi, jeg tror ikke han hadde noe våpen da. Han døde i en veldig rar posisjon. Hadde han noe bra? Painkillers, yes please. Granats, ja takk. Possible 2, ja takk. Jeg kan sikkert ha noe annet. Impulans, nei. Ja, that's it, tror jeg. Det var derlig da.
Jeg fikk faktisk en kill, herregud. Kan ikke tro det. Ja, det er så få ganger jeg får kills, og når jeg faktisk gjør det, så er det liksom deiligste følelsen på planeten. Jeg trodde jeg fant en AKM eller noe sånt. S12K, er det? Ja, det er, men Oi. Det er sjokkskin. Jeg trodde det så litt grann ut som en sånn rifle. Så jeg hadde lyst til å sjekke om det var. Jeg har en følelse at det kommer til å være en person inne her, og det har lyttet, så jeg er bare sånn, fuck det, jeg kjører her med. Det det var rett i nærheten her. Spiller på solo, så det Oh my god. Det kan dere jo. Det burde du vite, fordi det står ikke at jeg er i team med noen. Og jeg er alene. Det er ikke sånne greier på å si at det står liksom livet til andre folk, og så står det ikke navn. Han Jeg tror han har spilt mot var enda dårligere enn meg, men jeg hadde jo shotgun, så det gjør lettere å treffe. For det er flere skudd som går ut. Han hadde en ump da, men han skjøt sånn bang, bang. Og så stoppet han helt, og jeg bare, oi, det var flere skudd. Så jeg bare ga opp helt, bare, ja. This is where I die, liksom. Det er en dropp rett ved, men fuck det. Jeg er i 69 igjen. Det er derlig da. Jeg har faktisk fått noen views på min forrige video. 6 views til og med. Så tusen takk, det betyr helt utrolig mye. Dere har faktisk sett på, jeg vet ikke om dere har sett den ferdig. For det har dere sikkert ikke. Men bare at dere som trykker på videoen. Bare. Det viser at dere liksom. Jeg vet ikke, at dere vet at jeg er her, og kanskje til og med noen så ferdig hele videoen, for den var bare 6 minutter, liksom. Men for det hadde jo vært helt sykt chill. Ja, det er morsomt. Jeg synes jeg håper at jeg lager videoer som dere kan like. Jeg vet at jeg ikke redigerer og sånn, men det er fordi jeg er ny til YouTube, og ikke har sånn redigeringsprogram. Ja, jeg sa det. Men jeg skal kanskje laste ned iMovie. Og jeg tror jeg kan redigere der. Men jeg tror det tar litt tid, fordi jeg brukte iMovie på skolen, og først måtte jeg begynne å si og. Jeg sier alltid og, men jeg har tendens til å si og nå. Men kanskje jeg kan redigere der, og kanskje videoene mine blir litt bedre. Så det hører til. Men jeg lover ingenting. Jeg lærer det sikkert en dag. Jeg synes det er veldig morsomt å gjøre det jeg gjør nå. Bare lage videoer. Selv om nesten ingen ser på, tror jeg. Men jeg liker det fortsatt. Jeg kommer fortsatt til å gjøre det. Kanskje, hvem vet, kanskje jeg får en subscriber. Jeg tror broren min, jeg sa til broren min at han skulle subscribe, så det er liksom fuck you. Skal bare sjekke om jeg hadde på meg hjelm. Det hadde jeg ikke, så måtte jeg sjekke hjelmet mitt. Det er bra. For det er alltid å være noe på taket, ikke sant? Det er sykt masse shotguns rundt her. Jeg skjønner ikke hvor på. Jeg er nesten midt i sånn da. Men jeg tror det er sånn her. Det kommer litt an på. Så jeg kan jo bare bli her da. Ta noen flere skudd til shotgun. Nei, fuck. Ja, jeg tror jeg kommer til å ta noen her. Ja, blir lodd ferdig da. Jeg hater at Nei, glem det. Jeg hater egentlig ingenting om Battlegrounds. Eller kanskje at man kan hvor man går. Jeg venter på at fjerne ymp. Nå, det var ikke meningen. Jeg har ikke så mange skudd. Det er ikke så bra. Men jeg har fortsatt masse hus jeg kan lyte. Hooray.
kommer til å sjekke i skuret. Nei, det er ikke noe vits. Det er nesten aldri noe bra i skuret. Han tenker granater og sånn. Level 1 vester og level 1 backpacks. Når jeg har level 2, tror jeg. Ja. Og en level 2 backpack. Så er jo ikke det nødvendig. Klager jo for at jeg får sånn dialekt noen gang. Sjekk hvorfor jeg gjør det. Jeg bare... synes jeg litt... Jeg vet ikke, litt morsomt å gjøre. Når... Det er ikke morsomt å gjøre akkurat. Men... men det er noe å gjøre når... Jeg ikke vet, helt vet hva jeg snakker om. Så jeg bare... Hva faen? Jeg blir litt sånn... Jeg ikke vet hva jeg skal si. Akkurat sånn nå driver jeg og famler etter ord. Famler etter ord. Det er noe dere har selv sagt. men som sagt, nei, jeg fjernet den videoen. Si ifra hvis det er noe dere vil at jeg skal spille. Fordi jeg har noen spill. Hvis jeg har det, så kan jeg godt spille det. Hvis jeg ikke har det, og det koster mer sånn 200 kroner. Så er jeg litt usikker på om jeg kan spille det, for jeg er ikke akkurat den rikeste personen i verden. Jeg tror jeg egentlig kommer til å bli inne i dette rommet her litt grann. Og campe litt, jeg vet det ikke er det mest spennende å se på, men... Nei, vet du hva? Det gjør ikke det. Det er motorsykkel der, er det ikke? Det hadde bare følelsen for å gjøre det. Det klør i parten. Sånn. Jeg vet ikke om det kommer med på video. Det har vært litt morsomt. Det hørte bare... Hvis jeg skal bort, hvor er det jeg skal da? Bort hit? Kanskje i en av disse? Jeg tror jeg markerer en der. Det er goals. Squad goals. Game goals. Det er 54 folk igjen. Forrige gang jeg spilte, så var det 23 igjen eller noe sånt. Nei, 21. Men jeg slettet den fordi på starten så glemte jeg å skru på headsetet, så jeg hadde ikke noe lyd, og så måtte jeg spise middag, og da måtte jeg slutte recordingen og plukke Battle Clans. Så, ja, gøy. Nå var det 52. Trouble Sticker ble akkurat drept. MS-skar. Ja, den skar. Jeg har lært noen av våpene, men ikke alle. Jeg tror jeg vet hvordan jeg skal se ut. Shit, det var et tårn. Okay, jeg kan jo gjemme meg i... Enten det skuret der borte, eller det huset. Det føler meg mer komfortabel i skuret. Men... Ja, fordi huset er bare åpnet, det er sånn garasje og shit. Så jeg tror jeg bare, her er det som rundt her kanskje, luter. Sjekk om det er noe størst. Ja, det virker som det er smoke nå, en AKM. To AKM, så hva faen? Jeg tror jeg... Ok, jeg hadde ikke noe skudd til den, jeg trodde. Ja, her var det jo ikke noe. Ok, jeg tror jeg kommer til å ha begge to, liksom. To skudd. Wow. Det går sånn her. Vi gjør sånn. Ja, det fungerte det. Ja, sånn. Trykker B for å gjøre det, hvis dere ikke visste det. Bare sånn. Info. Nå er jeg litt sånn mer stacked. Tok jeg på med den masken.
Det er med seg ut som ekte kryger. Går det an å gå inn i denne bilen? Question mark? Nei. Det gjorde det ikke. Det går inn og går inn her da. Skal vi se om det er noe her. Nei. Jeg er sånn midt i zonen. Beveger den blå på seg? Nei. Men jeg vet at dette ikke er det mest spennende. Kanskje jeg skal klippe den før jeg legger den ut, men liksom, det virker sånn. Jeg vet ikke. Jeg kan jo flytte meg litt grann. Jeg synes jeg hører en sånn motorsykkel bare tøvm i bakgrunnen. Men jeg vet aldri. Hva kan jeg swappe en grenade med en grenade? Ja, gjør det definitivt. Shit. Jeg vet ikke om han så meg. Han var inne her. Åh, jeg skal også inn i herdig mye. Åh, fy til grisen. Åh. Fy faen. Jeg tror jeg aldri skvettet så mye før. Åh. Åh, det er jo... Åh, god. Fy faen. You're dead. Confirm. Men jeg tror jeg må si ha det der, folkens. Takk for at dere så på.